Og hjertelig velkommen til en ny vlogg. Denne vloggen filmer jeg med et helt nye vloggkamera. Og det faktisk første gang jeg bruker dette kamera. Så jeg veldig spent på å se hvordan det vil fungere litt sånn der. Ja, i dag så skal jeg til byen med venninne mine. Og denne vloggen i samarbeid med 7-Eleven. Fordi vi skal nemlig prøve ut den nye, eller liksom frossen yoghurten deres. Eller frozen yoghurt. Nå er klokka 1, og jeg er ferdig på skolen. Så... Men det er ikke de andre venninene mine, så jeg skal dra til Tora. Fordi henne går jo ikke på skole. Og så skal vi dra og hente de andre når skolen er ferdig. Og så skal vi spise sushi og smake på frossen yoghurt. Og egentlig bare gå rundt i byen, og så vet jeg ikke hva jeg skal etter det. Jeg skal freshe meg litt opp hos Tora, og så... Ja, vi snakkes egentlig når jeg kommer til Tora. Hei. Hva vil du si? Si noe da. Nå kjører vi tilbake og skal hente jentene, og så skal vi til Tønsberg og ete sushi! Ja. Og det er så bra lys på denne. Nå er vi i Tønsberg by. Her har jeg aldri vært før. Og nå skal vi spise sushi. Oppe i parkering og... Det er så bra det kameraet der. Det blir fint. Og så fine gater, og legger på litt fancy musikk her, så blir det noe bra, og kommer ikke til å gjøre det, vet du. Og der er litt sånn fancy-effekt. Og så sitter jeg, du satt jo noen innenfor der og jobbet. Vi skal kjøpe frossen yoghurt, og vi kommer opp med en ganske kul ting vi skal gjøre. Ok, så jeg skal lage en frossen yoghurt til hun, og du skal... Jeg lager til deg, du lager til hun, og hun lager til meg. Hun, ja. Vi lager til hverandre, og så skal vi gjette hvordan smaker her og sånn. Du tar litt nær til hun at jeg gjør det her. Du må jo kjøpe den først, da. Ja, men tenkte jeg å gjøre det til alle var ferdig. Ja, sett den inne i kroken der også. Ikke se! Der, ja. Der, ja. Oi, den har en kilo. Er du fornøyd? Smak. Får jeg noe nå? Jo, du har skjedd feil vei da. Jo, hva er det? Nei, ja. Ja. Oi. Åh. Hva er dette det? Tora Matu, eller hvis ikke vi klarer det. Den tunga. Ha det. Hallo. Ja, ja. Cappuccino, den smakte frappe. Nei. Ja. Gjør du mer, eller? Nei. Skal du? Var det bare da? Du filmet det, sånn da. Ja. Nå var det bare da, får du noe. Gjør godt, da. Ja. Nå må du gape høyt. Ja, jeg tok tre. Vi er ikke farlige. Jeg tok tre. Mye.
få noen plapper her? Ja. Sett ja, i sand. Ja, vi gjør det bare nå. Ja. Det stor straff der borte. Er det godt? Hva synes dere? Kjempegod smak. Veldig god. Jeg låner det ikke. Fra en skala fra 1 til 10. Sterk nyer. Yeah. Mm. Det var godt. Så det som er litt sjukt bra da, er at det er en konkurranse hvor dere kan vinne en reise til 20 000 kroner. Altså en verdi til 20 000 kroner. Det er sykt mye penger altså. Og det dere trenger å gjøre ligger i infoboksen. Så om dere sjekker infoboksen, så står alle regler og all info om den konkurransen under. Så da kan dere lese under. Det er 20 000 jeg ikke har først inn sånn. Ja. Så nå som jeg har gjort denne challengen, eller testen av frossenjoghurten, så skal jeg sende den videre til en annen youtuber. Og den youtuberen jeg velger er... Sandra Theo Beauty. Ja, det var synkronisert. Visste dere hva det var, eller? Visste dere hvem jeg hadde tenkt å sende den videre til? Nei. Skjult å gjøre, altså. Så da sender vi oppgaven videre til Sandra Theo Beauty. Håper du godtar oppgaven. Hva er det du har kjøpt? Det viser. Ja. Kjøpte den her. Ja, der, ja. Ja, kul. Fornøyd med å kjøpe. Nå er vi ferdig i Tønsberg. Nå skal jeg hjem. Da var det. Hei. Oi. Nå er klokka 10. Jeg har ikke skole i morgen, så det er derfor jeg fortsatt er våken. Sånn, men det jeg gjorde etter jeg kom hjem var ingenting. Jeg satt meg og så på YouTube, men nå skal jeg til Tora, skal vi se Paradise, skal vi nok kjøre folk på fest i kveld. Siden torsdag er folk ruller og Harbour torsdag og sånn, det er de som bor i Vestfold. Så ja, jeg tenker dere kan bare bli med til Tora og se hva vi gjør, ja, ja. Ta fra misen iskaffe, popcorn og vann og snakker om Vestfolden, evig. Yep. Når er det den er ferdig da? Snart 3, og jeg har nettopp kommet hjem fra kjørt, og det er egentlig sykt bra lys for det, det ble sånn hvitt lys her. Ja, så nå skal jeg egentlig bare fjerne sminka, så skal jeg legge meg. Jeg vet at det ikke ble sånn sykt interessant vlogg i dag, men jeg håper vi fortsatt dere likte den, og ja, nå er jeg veldig anpusten, jeg har gått opp trappa. Som vanlig, som jeg alltid blir, fordi jeg alltid blir syk. Ja, jeg håper fortsatt at jeg likte dagens vlogg, og så ja, snakkes vi i min neste video. Ha det bra!